Jeg skal ikke være med på podcast. Vi bare følger dalen her nedover, og så svinger den til høyre etter hvert, da. Ja, for nå vi jo på E39 der. Ja, det stemmer. IFR, I follow roads. Oh, yeah. Fjellet på... Det fjellet på styrbordssiden her, det om fjellet. Ja. Lima Bravo Alpha, kontakt med approach 11935. 11935, Lima Bravo Alpha, så langt. Mera approach, good day, Lima November, Delta Bravo Alpha, 3000 feet, approaching Vinjefjorden, innenfor Kvernbergen. Lima November, Delta Bravo Alpha, Mera, og range 1021, 0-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 0
Da fikk jeg vinger fra fjellene her, ja. Jaha. Men det er ikke bil, da. Nei. Det er nesten litt sånn at folk går på toppen på den siden. Ja. Ja, så er det. Hevende dere var tøft. Ja, det her er et hevende tøft. Ja, nei, nå koser vi oss. Du hadde flytt ganske mye småfly, hadde du ikke? Ja, jeg har jo det, vet du. Men det er jo lenge siden. Ja, sant. Men det er på en annen måte enn det her. Vi fløg med en tulling med fly, ja. Ok. Lima Bravo Alpha, vil du kvist? Lima Bravo Alpha går. Vi har egentlig feilet til halsene. Kan vi ta direkte mot Kvernberget? Ja, Lima Bravo Alpha. Du kan ta det direkte med tårnet på 118.3. Ha det. 118.3, så langt Lima Bravo Alpha. Kvernberget Tower, good day. Lima November, Delta Bravo Alpha, 2400 feet, 6 nautical miles east of Halsa. Request direct inbound for Kvernberget. Lima Bravo Alpha, Kvernberget, hello. Clear to enter control zone for Kvernberget, QNH 1021. Clear to enter control zone for Kvernberget, QNH 1021. Lima November, Delta Bravo Alpha. Lima Echo Victor. Ja, vi har nå startet innflygningen mot Kvernberget. Ja, nei, vi må ha litt større i cockpit nå, tror jeg. De vil ha høyre damen, eller? Det ser sånn ut. Ja. Så da skal vi på en siden av flyplassen. Og Victor, ja. Du skal bli møtt av parkeringsvakt når du kommer inn på Charlie der. Den er god, takk for det. Organisert. Kvernberget, Lima November, Brave, Coronio, just past Halsa, innbound. Rett bak oss. Ja. Se bak venstre på bakken. Lima November, Bravo, Echo, Romeo. Ja, vi proceed towards reporting point Kvalvåg, please, for runway 07, QNH 1021. QNH 1021, heading for Kvalvåg, QNH 1021, Lima, Echo, Romeo. Separer oss. Lima, Bravo, Alpha, can make ja, left 360 at present position, please. Left 260, Lima Bravo Alpha. Lima Papa Oscar, runway 07, clear to land. 07, clear to land, Lima Papa. Bravo Alpha, forresten, hvis du ikke har begynt på 360, kan du bare fortsette å joine right downwind 07, og så er det et fly som er på downwind nå, som du bare kan følge. Joining right downwind, Lima Bravo Alpha. Thank you. Lima Echo Romeo, and following XA November, can make ja, left 360 at present position, or right hand if that's best for you, before proceeding towards Kvalvåg. Ja, det er mest å løse under oss da. Lima Echo Romeo, ja. Make left 360 of present position before proceeding to Kvalvåg. Lima Echo Romeo. Type pattern her, det blir 12-3. Ja, det er gang. Perfect. Og til både Papa Oscar og Romeo Papa. Nå tror jeg at vi må bare få ned, skal vi se, det blir i hvert fall fire andre fly før dere kan dra ut på neste runde. Ja, det får tatt patter. Bra. Lima November Delta Bravo Alpha, joining right downwind 7, og gett fullstoppen. Lima Bravo Alpha, continue on downwind. Continue on downwind, Lima Bravo Alpha. Lima Bravo Alpha, number 2, behind traffic on short final 07, so just continue right-hand circuit to final 07. Continuing to final and landing traffic in site 07, Lima Bravo Alpha.
Lima Bravo Alpha, 140 degrees 4 knots, runway 07, clear to land. 07, clear to land, Lima Bravo Alpha. Lima Echo Romeo, Kvalvåg, proceeding to right downwind 07. Vi bara skyver till 2-2-dranken på finalen bakom. Ja, vi ska bara bli sittande på vad som ska vi skyva här.